I denne videoen skal vi vise hvordan man slår en kirurgisk knute, som vi bruker etter at vi har satt en sutur. Først viser vi med tykke lisser for å lettere demonstrere hvordan trådene skal ligge i forhold til hverandre. Legg nålholderen mellom trådene. Ta tråden som nålen er festet i, snurr den 2 ganger rundt nålholderen i retning mot den korte tråden. Lås den korte tråden med nålholderen. Stram trådene ved å krysse hendene slik at trådene bytter plass. Legg igjen nålholderen mellom trådene. Slå den lange tråden en gang rundt nålholderen mot den korte. Lås den korte tråden med nålholderen. Stram trådene ved å krysse hendene slik at trådene igjen bytter plass. Denne gangen kan du stramme litt mer. For å låse knuten skal vi ta et siste slag. Legg på nytt nålholderen mellom de 2 trådene og slå den lange tråden en gang rundt. Ta tak i den korte tråden og stram knuten ved å krysse hendene igjen. Dette slaget kan du stramme godt. Det er viktig at slagene er omvendt orientert for at knuten ikke skal gå opp, sånn som det gjør her. Ved å slå det samme slaget om og om igjen ville knuten sett slik ut, og den vil lett kunne gå opp. Vi viser knuten igjen, men denne gangen med vanlig sutur. Start igjen med nålholderen mellom trådene. Slå den lange tråden 2 ganger rundt nålholderen mot den korte tråden. Ta tak i den korte tråden med nålholderen og stram trådene. Når du skal stramme trådene, prøv å holde nålholderen mest mulig i ro og bruk den andre hånden til å stramme. Hold også hendene i plan med suturen for å unngå å dra i såret. Legg på nytt nålholderen mellom trådene og slå den lange tråden en gang rundt mot den korte tråden. Ta tak i den korte tråden og stram med kryssing av hendene, slik at trådene kommer tilbake på samme sted. For å sikre knuten slås det et siste slag. Den lange tråden går en runde rundt nålholderen mot den korte tråden, griper den korte tråden og strammer ved å krysse hendene. For å klippe trådene med passe lengde kan du føre saksen ned til knuten, vri den slik at du ser trådene på den andre siden, og klippe trådene ca. 0,5 centimeter lange. Du har nå sett hvordan man slår en kirurgisk knute.